So welcome, Runar. Velkommen, Runar. Thank you, Fredrik. Tusen takk, Fredrik. We had fun together just before Christmas making that new staircase, didn't we? Vi hadde det gøy sammen og lagde en ny trapp rett før jul. Everyone left, Alle sammen dro. except for Kevin Utenom Kevin and Keegan, I mean, og yes, Keegan and Artem and Fredrik and og me. Fredrik. Og And meg. we had fun. Vi We got hadde our det hands gøy. dirty, Vi fikk skitne hender. so that's good. Hey, we just had Christmas together. Vi har akkurat hatt jul, feiret jul sammen. Can we get the PowerPoint up there? And I don't know what is your favorite. Oh yes, of course, I need to plug it in. Jeg må huske å koble den til. I'm a little bit stressed because just as I came here to test everything, my PowerPoint disappeared. Jeg litt stresset, for det akkurat når jeg kom her for å teste alt, så forsvant PowerPointen. And I had to sit down and redo everything like crazy when you were doing worship. So I am not worshipped yet, so forgive me. Så jeg måtte gjøre alt på nytt mens dere lovsang, så har jeg ikke lovsunget enda, så tilgi meg. What is your favorite Christmas story? Hva din favoritt julehistorie? Every Christmas we read the Christmas story out of Luke 2. Don't you do that too? Hver jul så leser vi juleevangeliet fra Lukas. Gjør vi This ikke dere også? year we did it without the Bible. We just did it by heart. Is that what you say? Yes. Dette året så gjorde vi det uten Bibelen. Vi bare gjorde det uten. We had to help each other a little bit. We did kind of a little verse each and we went around the table a few times. It was fun. Vi måtte hjelpe hverandre litt. Vi tok et vers hver, men til sammen så fikk vi det til. Det var gøy. What is your favorite part of Men that hva story? din favorittdel av den historien? I can imagine if you're a little melancholic or kind of laid back, you like the part that Mary was pondering the news. Huh? Hvis du er litt melankolsk eller tilbaketrukken, så liker du det at Maria, hun grunna på budskapet. But if you're like me, maybe you're liking the fact that the angels came first to the shepherds on the field. Men hvis du er som meg, så liker du kanskje det at englene kom først til hyrdene på To marken. the lowest people in the society. Til de laveste i samfunnet. And the angels and the choir, man, that must be some music, huh? Og englekoret, wow, for en musikk det And har that's vært. my favorite. Og det er min favoritt. And the angels told, Og englene, de fortalte, do not be afraid. ikke vær redd. I bring you good news Jeg of a bringer great joy. Gode nyheter om en stor glede, That will be for all people. som vil være for alle nasjoner. Today in the town of David, a Savior has been born to you. He is Christ the Lord. I dag i Davids by så har en frelser blitt født. What a statement for a new time. For en påstand for en ny tid. And you know, this is year 0. Dette er år 0. We heard, what's his name again? Olivier, he was telling about that the other day. Vi hørte Oliver fortelle om det her om dagen. Increasingly in society today, they don't call it after Christ, they call it in our time. I dagens samfunn så kaller de ikke etter Kristus lenger, men i vår tid. But we know that year 0 was made 0 because it was a new era, a new time when Jesus was born. Men vi vet at år 0 det var markert en ny tid når And Jesus even hadde kommet. if they're talking in our time in school, I still call it in the Lord's time, in our year of the Lord. Så selv om de kaller det i vår tid på skolen, så kaller fortsatt jeg det i den tiden etter Kristus. Because it was great news, For det var gode nyheter. wasn't it? Var det ikke? Hey, you're a little bit dead this morning. Du er litt død denne morgenen. Wasn't it great news? Var det ikke gode nyheter? Thank you. Takk. Now, when you hear some good news, you really wish it's true, don't you? Og når du hører gode nyheter, så There's ønsker du something virkelig at det er inside sant. of you that Det er says, noe oh, inni that deg must be true. It's som such a tenker, good news. det må være sant, det er så gode nyheter. So, for example, if I tell you there's new research today, Så hvis jeg forteller deg, det finnes noen ny forskning i dag. scientists have found Forskere har funnet ut, chocolate is really, really, really good for you. sjokolade er veldig godt for deg. What happens inside of you? Hva skjer inni deg? Oh, you wish it's true. Du håper at det er sant. Who wish that is true? Hvem håper at det er sant? Yeah, it could be hard to believe because you've listened to some dentists and some other people that maybe it's not so good for you, but you wish it's true. Det kan være vanskelig å tro, for du har hørt på tannleger og andre, men du And ønsker that's the at same det er when sant. Jesus was born. It's great news. Og det er det samme når Jesus ble født. Det var kjempegode And it nyheter. was proclaimed as good news to everyone, Og det ble proklamert som gode nyheter overalt. for all people. For alle folkeslag. But you know what? Men vet du hva? For some time, people have struggled to believe the news. For
for en tid så har folk strevd med å tro på I disse remember nyhetene. growing up in this area. Jeg husker at jeg vokste opp i dette Now, området. this is an area of much non-Christians. Det mange ikke-kristne her i dette Most området. people in this area are the only Christian in class. De fleste som er kristne her, de opplever å være den eneste kristne i klassen. And so I walked around and people were talking to me about Jesus. Så jeg gikk rundt, og folk snakket til meg om Jesus. And they said, yeah, I like the guy. Og de sier, ja, jeg liker fyren. It's good philosophy. Det er god filosofi. But it's hard to believe that he walked on the water. Men det er veldig vanskelig å tro Have at you han heard gikk that på too? vannet. Har du også hørt det? It's good news. Det er gode nyheter. But it's hard to believe. Men det er vanskelig å tro på. Now, increasingly, Men nå i større grad, I noticed that people around me are not only asking the question, is it true? så opplever jeg at folk spør ikke bare, er det sant? But people are asking a different question. Men folk spør et annet spørsmål. And the question is it good? Og spørsmålet er det bra? The news De about godhetene Jesus. om Jesus. Is it good? Er det godt? And just yesterday, I was sitting in the dining room Og i går så satt jeg i with spisesalen an old-time friend of mine. med en gammel venn av meg. And she said, yeah, I remember some of our friends, they kind of say it's not good any longer. Og noen av vennene våre de sier, det er ikke et godt They budskap were ennå. crazy when they were young people, when they were Christians with us. De tok helt an, og de var kristne They sammen med left oss da de their var unge, faith. men de har forlatt troen. Because they're not considering it as being good any longer. Fordi de synes ikke at det er gode nyheter Now, lenger. that's crazy to me. Og det er helt utrolig for meg. It's a shocker. It's hard to Det er et understand. sjokk, det er vanskelig å forstå. Now, the story of Jesus is a good story. Historien om Jesus er en god It was historie. even labeled the good story, Til og the med good tittelen news. er de gode That's nyhetene. what gospel means, Det er det evangeliet betyr. or evangelium means. It means the good news. Det betyr de gode nyhetene. Now, why is there resistance to the good news today? Hvorfor er det en motstand mot de gode nyhetene i Why dag? is not everyone just thinking, oh, that's great news. Oh, it's hard to believe it, but imagine if it was true. Hvorfor sier ikke folk, bare tenk om det var sant, det er vanskelig å tro på, men tenk om det var sant. Why would anyone resist the news about Jesus? Hvorfor vil noen stå imot It's disse gode nyhetene om absolutely Jesus? hopeless to understand. Det er håpløst å forstå. Everyone should think and hope at least it is true. Alle burde tenke og tro og håpe på å tro at det er sant. The original news about Jesus was good news. De originale nyhetene om Jesus, de var gode nyheter. And people told it constantly. Og folk fortalte det They konstant. shared it everywhere De because it delte was det good overalt, for news. dette var gode nyheter. They didn't have to be paid. De måtte ikke bli They betalt. didn't have to have the job of an evangelist. De måtte ikke ha en jobb som en evangelist. They just shared it De bare delte det. because it was good news. Fordi det var gode nyheter. And the gospel spread. And at this time, Og evangeliet spredte seg. I would like to invite you to read this book. Jeg har lyst til å invitere deg til å lese denne boka. Because you may have met some old people. Dere har kanskje truffet noen eldre folk, And they say to you, yeah, all the good things we have comes from the Bible. og de sier alle gode ting vi har, kommer fra Bibelen. And you think that, yeah, these guys are old. Og du tenker, ja, disse folkene her, They de er think gamle. everything was better in the old De days. tenker at alt var bedre i gamle And they dager. think maybe everything comes from the Bible. Og de tenker at alt kommer fra But the Bibelen. truth is, a lot of our wealth and our good situation today comes from the Men Bible. sannheten er at mye av vår rikdom og de gode tingene vi har i But samfunnet you kommer fra can't tell Bibelen. it to your friends Men du kan ikke fortelle det til vennene because you dine. don't connect the thoughts and the words of the Bible with our society today. For vi kobler ikke bibelversene med samfunnet vårt i dag. So I'll just help you a little bit Så jeg skal just now hjelpe dere litt as a akkurat nå, detour. som en liten omvei. Now, back in the days of Jesus, Tilbake til Jesu dager. the ruler of the nation, Pilate. Herskeren over nasjonen, Pilatus, he stood in front of all the people han sto foran hele and he folkemengden, proclaimed Jesus to be an innocent man. og han proklamerte Jesus er en uskyldig mann. At the same time, he took the innocent man and killed him. Samtidig så tok han denne uskyldige mannen og drepte ham. How could he do that? Hvordan kunne han gjøre noe slikt? Because in the society, might made right. For det i samfunnet så var makt gjorde det riktig. If you had might, the power, you could do whatever you Hvis du wanted. var mektig nok, så kunne du bare gjøre hva enn du ville. But then things changed. Men ting forandret seg. And up through the ages, people Og opp started gjennom reading the historien gospel. så begynte folk å lese And evangeliet. then in the year of, I think, 1776, that's a long time ago, Og så i 1776
a whole bunch of people, they sat together and they said, listen, we need to fix this. Så var det noen som satt sammen og tenkte, vi må fikse dette. And they started writing the Declaration of Independence. Og de begynte å skrive en And frihetserklæring. they wrote, we behold this truth to be self-evident, Vi tror at denne sannheten er selvforklarende. that all men are created equal. At alle menn er skapt likt. Now, where could they find that? Hvor kunne de finne That det? idea of everyone being created equal. At alle ble skapt likeverdige. Or maybe they went to nature. Kanskje de gikk til naturen. Hold a second. Is Vent everything litt. equal in nature? Er alt likt i naturen? No, it's the survival of the strongest, of the Nei. fittest. Det er overlevelse av den som er sterkest. So where did they go to find it? Så hvor gikk de for å finne In the denne Hindu sannheten? culture? Innen den hinduistiske Well, kulturen? I tell you, for the Hindu low-caste people, they don't understand that everyone is created equal. For de lave kastene i hindu-religion, så tror ikke de at alle er skapt likt. Because their only job can be to empty the latrine. For det eneste jobben de kan ha, er å tømme That's the toalettskåler. only job they can have. Empty the latrine den with their eneste hands and a small spade. Jobben de kan ha. Don't come to them until it's obvious that everyone is created equal. Ikke kom og si til de at det er helt åpenbart at alle har lik verdi. Or just walk to the girls in Arsi in Ethiopia. Eller gå til jentene i Etiopia, The little girls that have to små hold jentene. water the whole day. som må bære vann hele dagen. And they can't leave their area because they will be raped or taken as a bride. Og de kan ikke forlate sitt område, for da vil de bli voldtatt eller tapt som And en they can't brud. go to school because of it. For de kan ikke gå til skolen heller på grunn av You dette. can't tell them that it's obvious that all men are created Du equal. kan ikke fortelle de at det er helt tydelig og klart at alle mennesker har samme verdi. But the guys who wrote the Declaration of Men Independence, de som skrev frihetserklæringer, they had read the Bible. de hadde lest They Bibelen. had been saturated by some words from the Bible. De hadde blitt oversvømt av ord fra That Bibelen. here are neither Jew nor Greek, At vi er ikke hverken nor jøde male eller nor greker, female, eller mann eller nor kvinne, slave nor free. We're all slave eller one. fri. Vi er We're all alle created equal. en. We're all Vi er alle created skapt in the likt. image Vi of er God. alle skapt i Guds bilde. And those ideas have consequences. Og de ideene har konsekvenser. And you bear the fruit. You are blessed today because of Og that. dere bærer frukten av dette i dag. I And dag er no de one velsignet på grunn av with dette. power today can make wrong right because of their strength. Og ingen som har makt i dag kan gjøre bare det de vil på grunn av sin makt. Because they believe that everyone is uniquely created with a value. Fordi de tror at alle er skapt unike That's- med en verdi. That's just one of the blessings. Now, if you Det er take en this av book and read the velsignelsene. rest so you can share to your friend, it is good news, you Så hvis guys. du leser denne, så kan du dele det med vennene dine at Bibelen er gode Oh, nyheter. I'm a little bit excited about that. Dette blir jeg I ivrig don't know if av. you are, Jeg vet ikke om du er, but I am. men jeg er. But let me ask you a very self-examinating question. La meg spørre deg et selvransakende spørsmål. What happened to the good news? Hva har skjedd med de gode nyhetene? Since people don't even think it's good news any longer. Siden folk ikke tror det er gode nyheter lenger. What has happened? Hva er det som har skjedd? And when you point to someone, there are always three fingers pointing to you. Og når du peker på noen, så har de alltid 3 fingre mot deg. So maybe this is what happened. Så kanskje det er dette som har skjedd. We happened. Vi skjedde. Could there be something in us Kan det være noe i oss that distorts the good news? som ødelegger for de gode nyhetene? Maybe we have happened and caused the good news to be disbelieved. Kanskje vi har skjedd, og det har fått de gode nyhetene til å ikke bli trodd på. Maybe some of us have started politicizing the news, Kanskje vi har the good news. begynt å gjøre de politiske. Maybe some of us have prosperized the good news. Kanskje vi har tenkt på at det er bare framgang i dette evangeliet. Maybe some of us have internalized the good news Kanskje vi only. har gjort det veldig internt. Or maybe some of us have intellectualized the good news. Eller at vi har gjort det bare for hodekunnskapen og Or det maybe we intellektuelle. have tolerized the good news. Eller at vi har tolerert de Excuse gode me for nyhetene. using many weird words. Jeg bruker mange rare ord, unnskyld meg. Or maybe some of us have subtracted from the good Eller news. kanskje vi har tatt noe bort ifra de And gode maybe some nyhetene. of us have even reduced the good news to just be fire insurance, Eller kanskje noen har redusert de gode nyhetene til bare å være brannforsikring. to escape the fire For å of komme seg hell. vekk fra brannen av helvete.
What has happened to the good news? Hva har skjedd med The de gode moment nyhetene? we start to ask a question, what's in it for me? Øyeblikket vi begynner å spørre, hva er det som er i det for meg? Not thinking how it affects the people around us. Og der vi ikke tenker på hvordan det vil påvirke folkene Or rundt what oss. happens to the people around us. Eller hva som vil skje med folkene rundt It oss. is no longer good news for all. Så er det ikke lenger gode nyheter for alle. And sometimes I have to be afraid. I have to say I'm afraid. Så må jeg si at jeg er litt redd. Because the songs we often sing Fordi at de sangene som vi ofte synger, is so much about me, de handler veldig mye om about meg my identity, og min and identitet. that I am so loved. Og at jeg er så elsket. And the worship time have become a self-therapy time Og lovsangstiden har blitt en selvterapitid. and not really a proclamation of God's goodness. Og ikke en proklamasjon av Guds godhet. Now, the truth is, it is no longer the good news if we pick and choose. Sannheten er at det er ikke lenger de gode nyhetene hvis vi bare tar og velger det vi vil ha. What benefits me? Hva er det som er godt for Now, meg? I'll give you a horrible example. Nå skal jeg gi deg et fryktelig Have you eksempel. ever heard about the slave Bible? Har du noen gang hørt om slavebibelen? You never heard about it? It exists. Den finnes. Here is a copy. Her er en kopi. Now, to help the slaves read, For å hjelpe slavene til å lese, they made a selection of the Bible så tok de et utdrag av Bibelen to help them read. for å hjelpe dem å lese. But of course, they couldn't keep everything in the Bible there Men de kunne ikke ha med alt i because there are Bibelen. such good stories about the Israelites. For det var sånne gode They historier were om free from slavery. israelitterne som kom seg ut av And so they slaveriet. had to take out 90% of the Old Testament. Så de tok ut 90% av det gamle And they had to testamentet. take out 50% of the New Testament. Og 50% av det nye So they testamentet tok took de out bort. this scripture, of course. Så de tok bort denne There's skriftstedet. neither neither Jew nor Greek, slave nor finnes free, male nor hverken female, for jøde you are all eller one in greker, slave Christ eller Jesus. fri, mann eller kvinne, for du er alle en i Jesus From Kristus. Galatians chapter 3, verse Fra 20. Galaterne 8. 3:28. But they kept this one. Men denne beholdt de. Slaves, obey your masters Slaver, lytt til dine with mester respect and med fear respekt og frykt, and with sincerity of heart, just as you would obey Christ. og med ektehet i hjertet, akkurat som du vil Now, lyde Herren. if my version of the good news Så hvis min versjon av de gode are nyhetene not good news for Jews and Gentiles, ikke er gode nyheter for jøder For og hedning, all the people in the world, for alle mennesker i for the verden, rich and for for de the poor, rike og de fattige, for the saints, for de hellige, but also for the sinners, men også for synderen, for the annoying neighbor you have, for den irriterende naboen som du har. then it is not the original news. Da er det ikke de originale We have distorted nyhetene. it. Vi har forvrengt det. So then I'd like to ask you a question, Derfor vil jeg spørre deg et spørsmål, or even ask me a question. eller spørre meg selv et spørsmål. What about me? Hva med meg? Am I good news? Er jeg gode nyheter? Am I good news for all, Er jeg gode nyheter for alle? or just the people I like? Eller bare de jeg liker? Those people that I like to spend time with. De jeg liker å bruke tid med? I think if we would get this right, Hvis vi hadde fått det her til our ordentlig, communities would be så changed. ville våre samfunn bli Our forvandlet. nation would be a different nation. Vår nasjon vil være en annerledes nasjon. And our continent, Europe, would be a better place. Og vårt kontinent Europa ville vært et Don't you bedre think sted. so? Tror ikke du det? If we realize the good news are for all, Hvis vi forstod at de gode nyhetene er for alle, and we are to live the good og news, vi skal leve ut de gode I nyhetene. have to say it's something that I'm discovering more and more. Noe som jeg oppdager mer og mer, That following Jesus at det å følge Jesus, is not about me at all, det handler ikke om meg i det hele tatt. but it's all about the other people. Men det handler kun And I'm handler not bare om de talking that andre. they should change, Jeg snakker ikke om at de skal forandre but seg, I'm all talking about that I should help them, men jeg snakker om at jeg skal that hjelpe I need to dem, change at jeg må to forandre relate to meg them. for å kunne relatere til dem. Now, I love telling the story. I'm not going to do it. Jeg elsker å fortelle historier, men jeg skal ikke gjøre det. But there is one way you can bless me more than any other
other way. Men det en måte du kan velsigne meg på noen større måte enn noen annen. You can give me money, that's Du cool. kan gi meg penger, det er kult. You can even say good words about Du me, kan that's si good. anerkjennende ord, det er bra. But if you bless my children, Men hvis du velsigner mine barn, you really bless me. så velsigner du meg And I virkelig. realize Og jeg har innsett that God calls us to call him Father. at Gud kaller oss til å kalle han far. And that he has many children around. Og at han har mange barn rundt. And what if he is a little bit like this father? Og hva om han er litt som denne faren That the her? best way I can bless him is to bless his children. At den beste måten som jeg kan velsigne han på, er å velsigne hans barn. Maybe the best way is not to raise my hand, even though that's great. Kanskje den beste måten ikke er å løfte mine hender, selv om det er bra. But maybe the best way is to bless his children. Men kanskje den beste måten er å velsigne hans barn. Oh, I don't know if you read the Bible. Jeg vet ikke om du leser Bibelen. And very seldom I find instruction how to worship. Veldig sjelden så finner jeg instruksjoner om hvordan vi skal tilbe. Very seldom I find instruction how to have our meetings. Veldig sjelden så finner jeg instruksjoner om hvordan vi skal ha møter. Very seldom I find instructions what to believe. Veldig sjelden så finner jeg instruksjoner om hvordan vi skal tro. But I find a lot of instruction how to behave. Men jeg finner mange instruksjoner om hvordan jeg skal oppføre meg. I wonder why that is. Jeg lurer på hvorfor det er. Maybe that's the core. Kanskje det er kjernen. And you know what? Sometimes it's really hard to know what's correct belief. Og av og til er det vanskelig å vite hva som er korrekt tro. I don't know what your theology is. Jeg kjenner ikke til din teologi. But when is Jesus returning? Men når kommer Jesus igjen? Is it before the great tribulation? Er det før den store trengsel? Er Mid-tribulation? det midt i trengselen? After the Eller er tribulation? det etter To be trengselen? honest, I don't For å know. være ærlig så vet ikke And to jeg be det. honest, I don't even care. Og for å være helt ærlig så bryr jeg meg ikke så mye. But there's something that's really, really obvious. Men det er noe som er veldig klart. It's the core of the gospel. Det er kjernen That i Jesus evangeliet. died. At Jesus That he døde. was God and he At became han var man. Gud og ble He menneske. sacrificed his life. Han ga sitt liv. That's easy to find. It's Det easy er to lett å believe. finne, det er lett å tro. And you know what? There's one thing that's equally easy to Det find. er en ting som er like lett å finne og tro. And that is what love requires Og det er hva kjærlighet krever of us av oss. when we live our lives. Når vi lever våre liv. And even when you walk around, you know immediately what love requires. Og når du går rundt, så vet du umiddelbart hva kjærlighet It's krever. hard to believe all, or to find all the beliefs. Det er vanskelig å finne alle hva du skal tro om alt. Andreas, he baptized his children. Andreas, han døpte sine barn. Can't believe it. Kan ikke tro I det. baptized my grown-up children. Jeg døpte mine What's voksne the barn. right thing? Hva er det riktige å gjøre? What about speaking in tongues? Hva med å tale i tunger? There are some Christians, they say it's bad for you. Det er noen kristne som sier at det er dårlig for deg. They are Christians. De er fortsatt They kristne. read the Bible, De leser but they Bibelen. still say it's bad for you. Men de sier fortsatt at det er dårlig for deg. And then there are some Christians saying, Og det er noen kristne som sier you're not even a Christian if you don't speak in du er tongues. ikke en kristen engang hvis du ikke taler i tunger. They are Christians too. De er kristne også. And they read the Bible too. Og de leser Bibelen også. But what is easy to find Men out det som er lett å finne ut, is what love requires. det er hva kjærlighet krever. Now, Paul, Paulus, he is a radical guy. han er en radikal mann. He was an activist. Han var en aktivist. He chased the Christians, Han thinking he was jaga doing a good work for the kristne. Lord. Trodde at han gjorde en god jobb for Herren. Breathing threats and murder. Han pusta trusler But og then one mord. day he Men met en dag Jesus. så møtte han Jesus. And then after that he still remained an activist, Og etter det så fortsatte han å være en aktivist. becoming a YWAMer almost. Men han ble som en UIO-er. Touring all around the world, Reiste over hele verden. going on teams. Gikk med team. He says this, Han sa dette. for in Christ Jesus neither circumcision nor uncircumcision has any value. For i Jesus så har hverken omskjærelse eller ingen omskjærelse noe verdi. The only thing that counts Det eneste som teller is how you worship. er hvordan du tilber. No. Nei. The only thing that counts Det is what you eneste believe. som teller er hva du tror. No. Nei. The only thing that counts Det eneste som teller is faith expressing itself through love. er
Tro som uttrykkes gjennom kjærlighet. What does Jesus say should characterize the Christians? Hva det Jesus sier skulle karakterisere de kristne? You shall know they are my disciples because of their beliefs. Dere skal vite at de er mine disipler på grunn av deres tro. No. Nei. You shall know they are my disciples because of their great music. Dere skal vite at de er mine disipler fordi de spiller nydelig musikk. No. Nei. Why? What is it? Hva er det? By the way they treat one another. Måten de behandler hverandre By the på. way they love one another. Måten de elsker hverandre Now på. Jesus also defined one another. Jesus han har også definert hverandre. And he did it very well in the story of this Samaritan. Og han gjorde det veldig bra i den historien om Showing you samaritanen. that anyone who has a need Der han viste at enhver som har et behov, is your neighbor. er din nabo. Anyone who has a need, Hvem som is your helst som neighbor. har et behov, er din nabo. and you should love him. Og du skal elske han. Now, how could we miss this? Hvordan har vi oversett dette? Jesus said, we are the light of the world. Jesus sier, vi er verdens lys. Oh, I missed one scripture. Sorry. Oh, sorry. Sorry. Anyway, he says we are the light of the world. Han sier vi er verdens lys, And that we should do our deeds so that the light will shine. at vi skal gjøre våre gjerninger sånn at lyset vil skinne, And that the Father will be glorified because of it. og at far vil bli herliggjort på grunn av det. Now, how can that be good news, what we have, Hvordan kan det være gode nyheter, det vi har, unless we live it? om vi ikke lever det ut? Now, I'd like to ask you a question. Jeg har lyst til å stille deg et We spørsmål. just heard the good news of Christmas. Vi hørte akkurat de gode nyhetene av jula. Now, how could that be good news for this people? Hvordan kan de gode nyhetene være gode nyheter for disse? And maybe you have this thing that, yeah, if I tell my children, and maybe my friends can tell their neighbors, and maybe, Hvis jeg forteller mine barn, og kanskje mine naboer kan fortelle mine and then venner, maybe I have a neighbor that's a neighbor to Sweden, og så kanskje har jeg en nabo som then har he en tells nabo the til gospel Sverige. across the border Han forteller evangeliet to over his grensa neighbor, til and sin in nabo, about 3,000 og years, kanskje om 3000 år the neighbor next to these people så have heard the naboen gospel. på siden av disse har hørt evangeliet. The problem is they're living today, Problemet er at de lever i dag, and they're living in Europe, og de lever i Europa, and they have no good house. og de har ikke noe bra hus. Can I tell you a problem I have? Kan jeg fortelle et problem som jeg har? My car has a better house than they do. Min bil har et bedre hus enn det de har. I have a big problem, Jeg har et stort problem. and they have a big problem. De har et stort problem. What can we do? Hva kan vi gjøre? Now, this is a time I'd just like to tell you, I met a lady. Jeg har lyst til å fortelle. Jeg møtte en kvinne. She was living in a house like that. Hun bodde i et slikt hus. She had 6 children, Hun hadde 6 barn. and the children was aged from 5 to 18. Og barna var fra 5 til 18. 4 of them were boys, 4 av de var gutter, 2 were girls. 2 var jenter. And they stayed in a house that size, Og and de the bodde, roof was leaking like this one. I et hus på denne størrelsen, og taket det lakk. And in their tiny house, there were 2 rooms Og i dette lille huset så var det 2 rom and a hallway. og en gang. And in the one room, there were 4 beds for the boys. Og i et rom så var det 4 senger for And gutterne. the only space you had was a narrow pathway between the beds. Og det eneste plassen du hadde var en liten passasje mellom sengene. And then there was the girls' room, the mother and the 2 daughters. Og så var det jenterommet, mora og 2 døtre. And it was packed with beds Og det var pakka med senger, and almost 1 square meter of floor space to stand on. og 1 kvadratmeter du kunne stå på. Now, why do I talk about the square meters? Hvorfor snakker jeg om kvadratmeter? Because in the winter time, it gets below 25 it gets colder than 25 below zero. For det at her på denne plassen så blir det i vinteren under 25 minus. And the boys' room had no insulation or heating. Og gutterommet hadde ikke noe isolasjon eller varme. So right now, Så akkurat nå the 4 boys have moved into the girls' room, så har de 4 guttene flyttet inn på jenterommet, where there are 3 beds. hvor det er 3 senger. There are 7 people sleeping in 3 beds. 7 folk bor i 3 senger. And the mother of the family, Og mora i familien, she has a job. hun har et arbeid. Once in a while, she goes to a kitchen and works night shift. En gang iblant så går hun til et kjøkken og jobber
nattevakt. It's not a regular job, but that's the only job she could find. Det ikke en jobb hun har hver eneste natt, men det en jobb av og til. And Det she eneste hun kunne makes finne. 50 kroner, 5 euros every time she works. Og hun tjener 50 kroner hver gang hun jobber. And that's everything this family have to live. Og det alt de har å leve på. And that is on our continent. Det skjer på vårt kontinent. Now, is that right? Er det riktig? Should it be like that? Burde det være sånn? We all know what love requires. Vi vet alle hva kjærlighet krever. I was in Moldova, and I sat down in like a kiosk area in the park. Jeg var i Moldova og satt meg ned i en kioskområde, en park. And 2 tables away, there was a small, tiny boy sitting there smoking. 2 bord unna så satt det noen unge gutter der og røyka. And I was shocked to see it. Jeg var sjokkert Like når a jeg så good det. old Norwegian, I was shocked to see a small child smoke. Som en god nordmann så var jeg sjokkert. So I walked over to him and I started talking to him. Jeg gikk over til han og begynte å snakke med han. I could see his eye had been poked by a stick by another boy, so he was blind on one eye. Så jeg kunne se at hans ene øye det var blitt en annen gutt hadde stukket en pinne inn i det, så han var blind på det ene øyet. And his neck was all bruised because he had been beaten so much. Og nakken var full av blåmerker for han hadde blitt slått så And he mye. was so skeptic as he was talking to me. He was Og kind han of var hiding behind the table. Veldig skeptisk når jeg snakket med han. Han gjemte seg nesten bak And bordet. while I was talking to me, the pastor wife, she is a psychologist Og mens- with a special degree in child abuse. Når jeg snakket med han, så var pastorkona der. Hun er psykolog med en spesial grad i So barnemishandling. she is always called by the police to help interrogating the kids. Så hun blir alltid ringt av politiet for å hjelpe de å avhøre barna. So she came over and she said, this kid has problems with the police. Så hun kom over og sa denne gutten har problemer med politiet. His name is Nikolai. Han heter Nikolai, And we talked to him. og vi snakket med han. And of course the pastor was translating, and it was Pastoren a good time of oversatte, talking. og vi hadde en fin tid der vi snakket. And I noticed how he changed. Og jeg så hvordan han forandret And then seg. he gave his life to Og Jesus. så ga han sitt liv til And Jesus. you should have seen the change in this kid's Og du life. skulle sett forandringer i denne gutten From sitt liv. being extremely hiding and skeptic, Fra å være så he skeptisk, warmed up and was so friendly. så varmet han opp og ble så And vennlig. then he started cleaning everything around the kiosk area. Og så begynte han å Because vaske God had kiosken. changed his life Fordi from at- being one that was bad with the police to be one that served the community. Gud forandret livet hans sitt fra å være en som hadde trøbbel med politiet, til å bli en som tjente samfunnet sitt. And then I turned to the next table. Og så gikk jeg til det neste bordet. And there was a girl. Der var det en jente. Her name was Maria. Hun het Maria. And she was 12 years old. Hun var 12 år gammel. I could see she had pain in her eyes. Jeg kunne se at hun hadde smerte i øynene And it sine. wasn't because there was a dust or some, thing that caused the pain, Det var ikke fordi at det var noe støv eller rusk i øyet, but it was because of the pain inside. men det var på grund av smerten hun And bar so på I started innsida. talking to her. Så jeg begynte å snakke med I said, henne "How are you? og sa, hvordan har du det? What's your name?" Hva heter du? Maria. Maria. "How old are you?" Hvor gammel er du? 12. 12. And I didn't know what to do. I said, "What about your family?" Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg spurte, hva med familien din? "Mom and Dad are in Poland," she said. Mamma og pappa er i Polen. "Oh, Poland. I love Poland," I said. Polen, jeg er glad i Polen, "I've sa been there jeg. many times. vært der mange Krakow is ganger. my favorite." Krakow er min favoritt. What are they doing there?" Hva gjør de der? Working. Arbeider. Because you see, the Polish people, they come to Norway to work. For de polske, de kommer til And Norge there's for å no arbeide. work to be found in Moldova, so they leave and they go Og det er to ikke Poland noe to work. arbeid å finne i Moldova, så de drar til Polen. So they're working in Poland. Så de jobber i How Polen. long? Hvor lenge? 8 years. 8 år. 8 years. 8 år. Since the age of 4, she had been an orphan in her own country. Siden hun var 4 år gammel, hadde hun vært alene i sitt eget land. Her parents had left her. Foreldrene hadde forlatt henne. And then I learned that 10% of all the children in Moldova Så lærte jeg at 10% av alle barna i Moldova are left by both mom and dad. er forlatt av både mamma og And maybe just an older brother or sister are looking after them, or an aunt or an uncle or a lady bare down en the street. eldre bror eller søster eller en tante tar vare på dem. She's one of them. Hun er en av dem. And I just would like you to stare into the face of the old woman. Jeg har lyst til at du skal se inn i ansiktet på den gamle There's kvinnen. not much hope there. Det er ikke mye håp i det blikket. Last Sunday,
my pastor shared a poem. Sist søndag så delte pastoren min et dikt. And I know this poem is about, it's a poem about depression or even, what do you call it? Not your spiritual health, but your psychological health. Thank you. Og jeg vet at dette diktet er om depresjon og psykisk helse. But to me it spoke about all the needs of the people in the world. Men for meg så talte det om alle behovene til verden. And it's from Trygve Skau. He's a famous popular artist. Og det er fra Trygve Skau. Han er en populær artist. And I even tried to translate it Jeg prøvde til og med å oversette to the det benefit of all you English speaking. til deres fordel, dere som snakker But I'm engelsk. not a poet. Men jeg er ikke en poet. But listen, Men hør. it's in Norwegian on the right hand side. This is an ode Dette er en ode to those boys til de gutta and those girls who had to give in og de jentene som måtte gi tapt. in their fight against the I darkness. kampen mot mørket. Because they were fine folks. For de var fine folk. Those who were on the front line. De der fremst i frontlinjen. Then it got too dark there. Så ble det for mørkt der. It's for them we will fight. Og det er for de vi skal slåss. With light switches on our knuckles. Med lysbrytere festet på knoklene. Because we cannot accept For vi kan ikke ha det sånn. that the black night will walk around and devour. At svarte natta skal bare vassle rundt og ta for seg. John Johannes, was the first person to define God han var den første personen til å definere Gud as love. som kjærlighet. Up until then, people talked about God in many ways, but he said God is love. Inntil da hadde folk snakket om Gud på mange måter, men han sa Gud er kjærlighet. And then he started writing a letter. Og så begynte han å skrive et brev. And in 1 John chapter 3 and verse 16, Og i 1. Johannes vers, kapittel 3, and verse 16 and 17. vers 16-17. This is how we know what love is, he Dette er says. hvordan vi skal vite hva kjærlighet er. Jesus Christ laid down his life for us. Jesus Kristus la ned sitt liv for oss. And we ought to lay down our lives for our brothers and sisters. Og på samme måte bør vi legge ned våre liv for våre brødre og søstre. Now you heard about the golden rule, Dere har haven't hørt you? om den gyllene regel, har dere ikke? And the golden rule says whatever you want people to do to you, you should do to them. Og den gyllene regel sier at hva enn du ønsker at folk skal gjøre mot deg, det skal du gjøre mot dem. This is a different rule. Dette er en annen regel. He says, in light of what has been done to you, I lys av det som har skjedd med deg, we should lay down our lives. skal vi legge ned våre liv. In the light of what Jesus have done for us, we should respond I lys to other people and av lay hva down our lives. Jesus har gjort for oss, skal vi That's respondere very med much å stronger legge than ned the golden rule, våre isn't liv it? for dem. Det er sterkere enn den gyllene regel. And he continues to say, Og så fortsetter han å si, if anyone has material possession hvis noen har materiell verdi, and sees a brother or a sister in need, og ser en bror eller en søster i nød, but have no pity on them, men ikke har medlidenhet med how dem, can the love of God be in that person? hvordan kan Guds kjærlighet være i den personen? Now, because you're going on outreach, I'm going to go into the Greek in this word. For det at du skal på outreach, jeg har lyst til å gå inn i det greske i dette Because when it verset. says have no pity on them, For når det står og ikke har barmhjertighet it på dem, literally says in the Greek så står translation, det bokstavelig talt i den greske if he oversettelsen, shuts off his bowels of pity on them, hvis han stenger tarmene av medlidenhet på dem. Good. Now there will be a lot of talk about bowel movement on your outreach. Det kommer til å bli mye snakk om I promise tarmbevegelser you. på outreachen din. Det Even lover jeg. around the breakfast table. Til og med rundt frokostbordet. So how is your situation today? Så hvordan står det til med din And you situasjon i sit there dag? and you eat and you say, well, it's a little soft today. Ja, du sitter der og spiser. Ja, i dag er det litt løst. And you're talking about your bowel movements. Og det forklarer It's amazing how tarmbevegelser. that become the conversation Det of er the day. fantastisk hvordan det blir samtaleemne. And maybe you are like me. Og kanskje er du som meg, You walk around and you are extremely afraid of the big D. og du er veldig redd for den store D.
Because when the big D comes, you have to be near a toilet at all times. For når den store D-en kommer, så må du være nær And et I toalett. know if you haven't had that experience yet, it will come. Hvis du ikke har hatt den erfaringen enda, det vil And komme. you will start to sweat. Og du vil begynne å And you start to svette. squeeze every muscle in your Og du body, begynner just å try klemme to hold sammen it back. alle muskler i kroppen. In Prøve å holde time det to tilbake. reach the loo. Sånn at du akkurat kan rekke frem til toalettet. But some of you Men noen will experience the big C. dere vil oppleve den store F. Se. And it's a time when you wish you ate more prunes. Det er bare den tida du kunne ønske du hadde spist And it's the mer time you get rosiner, svisker. much more careless with everything you eat. Og du blir veldig ikke så forsiktig med hva No. du spiser. Nei. You're thinking, salad? Give it to me. Salat, ja, gi det. I need diarrhea Jeg trenger. because I haven't been to the bathroom in Jeg a har week. ikke vært på toalettet en uke. Well, you feel very big C. Og du føler deg veldig stor. And that's the word that's been used here. Og det er det ordet som blir brukt her. If any one of you have material Hvis possessions noen av dere har materiell eiendom and sees a brother or sister in need, og ser en bror eller søster i nød, but shuts off your bowel of compassion of them, men stenger tarmen av medlidelse, it is like Med your følelse. love has had an attack of the big C. så er det som din kjærlighet har fått et angrep av den store C. Forstoppelse, ja. F. How can the love of God be in that person? Hvordan kan Guds kjærlighet være i den personen? Now, as we were meeting in October, some of the leaders of Northern European YWAM, Når vi møttes i oktober med noen av lederne for Europa, we were praying, så ba vi, we were talking, og vi snakket, we're doing all sorts of leadership things. og vi gjorde mange lederskapsting. And then one Danish leader, he stood forward and he shared a word. Og så sto en dansk leder opp og delte et ord. And the word was this: Og ordet var dette: throw your net on the starboard side. kast nettet på styrbord-side. And it's the word from John chapter 21. Og det er ordet fra Johannes You know, kapittel when 21. Peter and all the disciples had been denying and they were just going back Når Peter hadde fornektet Jesus og sammen med disiplene, og de bare var på vei tilbake. to their old life Tilbake til det gamle livet. because Jesus had died Fordi Jesus, han hadde dødd. and everything had failed. Alt hadde mislykkes. And they were just going back to fishing. Og de skulle bare tilbake til å fiske. Jesus comes on the shore Så kommer Jesus and på, he shouts på out to them, kysten, og han sier til dem, the carpenter, til hey, snekkeren, have you Hei. got any fish? har dere fått noe fisk? No. Nei. Try the other side of the boat. Prøv den andre siden av båten. And as Ulrich was sharing this word, Og når Ulrik, som delte dette ordet, I immediately remembered this is the second fish miracle for Peter. så husker jeg dette er det andre fiskmirakelet som Peter Because opplever. when Peter was first called, he was also invited through a fish miracle. For når Peter først ble kalt, så skjedde det også gjennom et mirakel som handlet om fisk. And as I was thinking about that, there was another scripture that came to my mind. Mens jeg tenkte på det, så kom det enda et skriftsted til meg. And it was the words from Jesus in Revelation chapter 2. Og det var ordene fra Jesus i åpenbaringsboka kapittel 22. And he said, go back, repent and go back and do your first things. Og i åpenbaringsboka 2 så står det, omvend deg og gå tilbake og gjør det du gjorde først. Now God has entrusted to us something that is so unique and so special. Gud, han har gitt noe til oss. Han stoler på at vi skal bruke det. And Noe we- som er så verdifullt. We in YWAM have very quickly become the largest missions organization in the world. UIO har veldig raskt blitt verdens største misjonsorganisasjon. And even in Norway, we are in many ways the largest missions organization. Og til og med i Norge på mange måter er vi den største And he misjonsbevegelsen. has given us such a treasure of a multiplier. Og han har gitt oss en sånn verdi i det at vi kan multipliseres. Do you know what is our multiplier? Vet du hva som er vår multiplikasjon? Lauren Cunningham says it all the time. Lauren Cunningham sier det hele It tiden. is our training that is our multiplicator. Det er treninger vår som er multiplikasjonen vår. But there was a wise girl in Skien that came up with an idea once. Men det var en vis jente i Skien en gang som kom opp med denne ideen. She said, gange med null er tull. To multiply with zero doesn't make sense. You have to have something to multiply. Du må ha noe å multiplisere. Now, if you take one thing Hvis du tar en ting, and you multiply it with half a thing,
Og hvis du multipliserer det med en halv ting, then you get less than one thing. så får du mindre enn en ting. And if you have one thing, Og hvis du har en ting, and you multiply it with a half thing, og hvis du multipliserer det med en halv ting, which is multiplied again with another half a thing, som igjen multipliseres med en halv you ting, get 0.25. så får du 0,25. Now, God has given us three things. Gud, han har gitt oss tre ting. He has given us evangelism. Han har gitt oss evangelisering, He has given us mercy han har gitt ministries. oss barmhjertighet, And He has given us training. og han har gitt oss trening. Most of us sitting in this room, we are passionate about training. De fleste som sitter her i dette rommet, vi er lidenskapelige når det kommer A til trening. lot of us are engaged in training in some ways. Mange av oss er engasjert i trening på en But eller annen unless we have måte. something to multiply, the multiplication won't work. Men hvis vi ikke har noe å multiplisere med, så vil ikke So multiplikasjonen we funke. need to make sure we have evangelism, that we share the good news. Så vi må sørge for at vi har evangelisering, at We vi deler de need to gode make nyhetene. sure that we are actually people of mercy, that there is something to multiply. Og vi må forsikre oss om at vi er folk som driver med barmhjertighet, så vi har noe å multiplisere. At one time, En gang I was in Africa. så var jeg i Afrika. It was in a different nation. I won't tell you which one. Det var i en annen nasjon, jeg vil ikke fortelle And hvilken. YWAM in that nation was just a mess. UIO i den nasjonen var i kaos. It was fractioned. Det var delt. Some people were doing this, so Noen some gjorde people were det, doing that. They noen couldn't gjorde even det. pray together. De kunne ikke be sammen engang. And then I talked to a pastor Og så snakket jeg med en pastor. because YWAM had such trouble being registered in that nation. For det, UIO hadde så trøbbel med å bli registrert i den nasjonen. And the pastor was looking at YWAM from the outside. Og pastoren så på UIO fra utsida. And he said, well, Og han sa, vel, I wonder if God is stopping them jeg lurer på om Gud stanser de. because it's really not worth registering. For det er ikke noe, det er ikke verdt å It's registrere. really not worth multiplying what they're doing. Og det er ikke noe verdt å multiplisere det de gjør. And I would like us to ask ourselves that question. Og jeg vil at vi skal stille oss selv det spørsmålet. What I am doing, Det jeg gjør, is it worth multiplying? er det verdt å multipliseres? Have I become the good news? Har jeg blitt de gode nyhetene? Or is it better they multiply someone else? Eller er det bedre at de multipliserer noen andre? Do you see what I'm talking about? Skjønner du hva jeg snakker om? What if we on our locations Hvis vi tenker på lokalisjonene could våre, start to make a commitment? og vi kunne begynne å gjøre en forpliktelse. I'm going to have a conscience strategy Jeg skal ha en samvittighetsstrategi to be engaged in evangelism somehow. til å være engasjert i evangelisering på en eller annen måte. I will be making a conscious effort to be engaged in a mercy ministry somehow. Jeg vil ta et bevisst valg om å være del av barmhjertighetsarbeid på et eller annet vis. And then you can leave it to God to multiply. Og så kan du la det være opp til Gud å And multiplisere I det. am sure He will multiply. Og jeg er helt sikker på at han vil multiplisere det. Something weird has happened during the last part of my 11 years of serving as a national leader with Noe Andreas. rart har skjedd i løpet av de siste 11 årene jeg har tjent som nestleder med Andreas. Andreas and I have been working together a lot. Andreas og meg, vi har jobbet sammen mye. And never has this ever happened before. Og aldri har dette skjedd før. But last year it happened. Men i fjor så skjedde det. First, God spoke to Andreas. Først så talte Gud til Andreas, And He spoke to Andreas in such a way that Andreas was troubled. og han snakket til Andreas på en sånn måte at Andreas He var came beveget. up. He came up with the idea, I can't leave this job to anyone else. I have to do it. Og det førte til at han tenkte, jeg kan ikke gi denne jobben til noen andre, jeg må gjøre det. And so he started traveling around to 25 or 26 local youth organizations and meetings and whatever Han begynte å reise rundt til 25 eller 26 ulike ungdomsorganisasjoner to recruit 20 leaders to take 20 teams to the nations. for å rekruttere 20 ledere som kunne ta 20 team til nasjonene. And he called it Envoy. Og han kalte det Envoy. And just 2 or 3 months later, Og 2 eller 3 måneder senere, just very short time later, en kort tid I etterpå, was sitting up here så satt jeg her oppe, in a leadership meeting with the Northern European leaders again. lederskapsmøte med de And nordeuropeiske suddenly lederne. God just started speaking to me, and I received a vision for something that's almost the same thing. Plutselig begynte Gud å tale til meg, og jeg fikk en visjon om noe som var nesten eksakt det We samme. call it Love Europe. Vi kaller det Elsk Europa. It's about engaging with the poor and needy with evangelism in the worst ever place in Europe, Moldova. Det handler om å engasjere seg med evangelisering og kjærlighet på den verste plassen i Europa, i Moldova. In the last 11 years, God has never been speaking the same thing to
both Andreas and me like that. I løpet av de siste 11 årene så har aldri Gud talt det samme på denne måten til både meg og Andreas. You don't need to be a rocket scientist Og du trenger ikke være en rakettvitenskapsmann for I å forstå. wonder if God is wanting us to do something. Jeg lurer på om Gud vil at vi skal gjøre noe. What if he wants us to engage with the lost and be the good news out there? Hva om han vil at vi skal engasjere oss med de fortapte og være de gode nyhetene der ute? Do you think so? Tror du det? No, Andreas has passed it on. Nå har Andreas gitt det videre. And it's our responsibility to receive it. Og det er vårt ansvar å ta det imot. And I would like to just, as strong as I can say it, Og jeg har lyst til å si det på så sterkt som jeg kan. we need to change. Vi må forandre oss. We need to embrace loving people sharing the good news. Vi må omfavne det å elske folk og dele de gode nyhetene. Maybe you are doing it already. Kanskje gjør du det allerede, Yes, but let's do it more. men la oss gjøre det mer. We all need to care for the lost and Vi the må needy. alle bry oss for de fortapte og de som er trengende. That's the purpose for this mission. Det er hensikten med denne misjonen. Training is just the multiplicator. Treninga er bare multiplikasjonsfaktoren. Jesus says, Jesus sier, or Luke says, Lukas sier, I bring you good news of great joy jeg bringer gledens nyheter, that will be for all the people. som vil være for hele folket. But the question is Men spørsmålet the message true? er budskapet sant? Many people wonder. Mange lurer på det. You have experienced it to be true. Du har erfart at det er sant. A lot of people ask the question, is it good? Mange folk spør, er det godt? You also know that it's good. Du vet også at det er godt. You know it's more than good. Du vet det er mer enn godt nok. But you also know that the news are perverted when it's all about a view. Men du vet også at nyhetene blir pervertert når det bare handler om deg selv. And when it's all about you. Og når det bare er om deg. When it's all about a view and it's all about you. Når det er bare om et syn og That bare om rhymes. I thought that was fun. deg. Det rimer, det er gøy. The news are twisted. Nyhetene er forvrengt. When we say good things happen to us, Når du sier at gode ting skjer med oss. we should say good things happen to people around us. Gode ting skjer med folk rundt oss, burde vi si. We should say good things happen around us. Gode ting skjer rundt oss, burde vi si. I'd like to ask you a question. Jeg har lyst til å stille deg et Who spørsmål. needs to see you? Who needs to see and hear the good news through you? Hvem trenger å se de gode nyhetene gjennom deg? We need to have a plan. Vi må To ha en share. plan til å dele. And when we do, Og når vi gjør det, this barn will be way too small så vil denne loven for være our altfor next liten gathering. for vår neste samling. Let's just pray. La oss be. Jesus, Jesus, we thank you that you are the good news. vi takker deg for at du er de gode nyhetene. And you started a new era. Du startet en ny tid, And the news have not changed. og nyhetene har ikke forandret seg. Maybe we have twisted it. Kanskje har vi forvrengt det. Maybe we have adapted it to be good for us. Kanskje har vi adaptert det til å være bra for oss. But God, it's good for all the sinners. Men det er bra for alle syndere. It's good for all the saints. Det er godt for alle hellige. It's good for all the Norwegians. Det er godt for alle nordmenn. It's good for all the Westerners. Det er godt for alle fra Vesten. But it's also good for all the Moldovans. Men det er også gode nyheter fra de fra God, I Moldova. ask that you will stir our hearts. Gud, jeg ber om at du skal røre ved våre hjerter. That we will actually make a change for those people Gjør en forandring for de folkene that have not heard the good news. som ikke har hørt de gode nyhetene. Lord, we have just talked about the poorest country Vi har akkurat in snakket Europe. om det fattigste landet i Europa. God, we realize Vi forstår this is our continent. dette er vårt kontinent. And we realize even more, Og vi forstår til og med enda mer. this is our watch. Dette er på vår vakt, And so we want to make a difference. så vi vil gjøre en forandring. So help us, Lord. Så hjelp oss, Jesus. We pray in your name. Vi ber i Jesu navn. Amen. Amen.